Det er egentlig ingen god grunn til at det skulle være akkurat her. I en ås, over et sted som ingen egentlig kjenner, eller burde ha kjent, hadde det altså ikke vært for denne hoppbakken. Som ble åpnet i 1936. Hilmar Myra fra Kongsberg satte bakkerekord med 85 meter. Men utviklingen gikk videre, med større bakker og lengre hopp. Og hvem kjenner vel ikke kjempen Vikersundbakken, hvor rekorden er 98 meter? Ekstra tog fra Drammen og Hønefoss, overfylte busser og mennesker alle veiene, det er Vikersundrenn det, en søndag i mars. Aha, se den ja, elegant, fin skiføring, langt, dagens vinner. Å ja. I 1966 hadde Vikersund endelig fått status som skiflygingsbakke. Med det kom verdensrekorden tilbake til Norge for første gang på 35 år. Bjørn Wirkola fra Alta svevde lenger enn noen hadde gjort. 146 meter i ren glideflykt. Men hopp hadde ikke vært hopp hvis det ikke var diskusjoner om regler. Da som nå. Det som egentlig skjedde var altså at mannen som hadde overhoppet grensen, kritisk punkt, pluss 10%, han hadde samme fart i annen omgang, mens alle de andre hadde mindre fart. Dette er jo et nok så pussig tilfelle, Sigmund Rudmen. Sånn at hvis man i dag skulle ha holdt seg etter reglens bokstav... Bjørn Wirkola, du er fornøyd som det er, eller så? Ja, vi må nesten være det. Året etter Wirkolas rekord hoppet Reinhold Bachler fra Østerrike 154 meter. For andre gang har Vikersund verdensrekorden, inntil videre den siste satt i Modum og Buskerud. Rekorder settes i lengde, ikke estetikk. Ellers kunne nok Fridtjof Prytz svev fra 1971 tronet øverst en dag i dag. 20 i stil var uansett belønningen. Nye utbygginger har fulgt i de 40 årene siden Prytz. Men det måtte et nytt årtusen til før skiflygingens magiske punkt, 200 meteren, ble passert i Norge og Vikersund. 5. februar 2000 hoppet Tom Åge Årnes fra Eidsvoll 204 meter. Nei, det var, jeg skjønte meg en gang når jeg landet at det var over 200, så det var helt sykt. Fire nye år skulle gå før den neste barriere ble passert i Vikersund. Kvinnene inntok skiflygingsbakken, og det med største selvfølgelighet. Anette Sagen fløy 174,5 meter. Fortsatt det lengste stående hopp av en kvinne i Norge. For de mannlige utøverne har utviklingen fortsatt. Roland Müller flyr her 219 meter i et kontinentalcuprenn i 2004. Men denne bakkerekorden er uoffisiell, og da er det vel bare rett og rimelig at bildekvaliteten er deretter. For skal man virkelig sette offisiell bakkerekord, skal det også se ordentlig ut. Finske Harri Olli hopper 219 meter i 2009. Lengste stående hopp i Vikersund gjennom tidene. Og med det, lengst i Norge. Nå er bakken langt inne i Buskerud skoger på nytt gravet ut, og skal igjen erobre verden. 45 år etter at Wirkola gjorde det for første gang.